Hallo, alle sammen. Partino Gaming her. Ja, la oss gå ned. Ja, hallo alle sammen, og velkommen tilbake til mer Portal 2 med meg, Daniel. Og vi skal prøve å rekorde så mye av det her at jeg får gjort denne serien ferdig, fordi at vi har så mange serier på gang nå at vi må få ferdig noen serier. Wrath of the Fallen kommer etter Portal 2-serien er ferdig, så kommer dere til å slette del 1, så dere kan se del 1 på nytt igjen hvis dere ikke husker den. Så bare så det er klart. Men, ja. Hva skjer her? Du er ikke getting these test chambers faster than I can build them. So feel free to slow down and do whatever it is you do when you're not destroying this facility. Oh! Okay, so you mean I should clear this? I think I'm so dumb, or? I'm shooting myself, like. So. There's one. There, yeah. And so this here will probably... No. Nei. Den her skal ut her. Ok. Jeg må vel gjøre det etter at jeg har kommet over dit. Sånn. Jeg vil komme meg hit først. Ja, det må jeg. Og den her skal vel være der. Men hvordan skal jeg få meg over... over her, skal vi se. Sånn. Og så tar vi... sånn, ja. Og så tar vi... Fatality for life. Jeg skjønner ned. Nei, det kan jeg ikke. Jeg vet egentlig ikke hvordan jeg skal komme over. Jeg bare... Greit. Greit, skal vi se. Kanskje... Nei, jeg vil ikke jobbe nedover. Der, ja. Og så! Aha! Ja. Skal vi se. Den er der. Og da er det egentlig bare å skytte den der. Ja. Nei, herregud, hvordan skal jeg komme over der? Se der. Ok. Ok, det her går ikke annet. Nei. Å, herregud. Jeg er jo helt fritt der. Ok, folkens. Nå vet jeg hvordan jeg skal gjøre det her. Nå fant jeg ut det, så jeg tror vi bare kjører på. For dette, nå vet jeg. Jeg skal selvfølgelig ta boksen vekk. Så jeg er jo helt fritt der. Jeg skal selvfølgelig først over dit, så bare skyt portalen der. Ta den, trykk ned der, ikke sant? Og så skal jeg ha denne kuben. Og den skal da stoppe at den går dit, og så skal denne gå hit, og så burde jeg flytte meg. Sånn, ikke sant? Og så skal jeg la den der gå, ikke sant? Gå et stykke. Gå helt dit. Sånn. Og så skal jeg ha en der. Og skal jeg inn der. Og så, alle sammen. Så skal jeg ta og gjøre den der. Og så. Ok.
Ok, så det jeg skal gjøre, det er å spurte ned. Åh, det var ikke det jeg skulle gjøre. Det jeg kan gjøre, det er at jeg kan... Sånn kan jeg... Sånn, og så skal jeg vel... En kan jo ha der. Den kan jo gå der, sant? Og så, my friends. Åh! Patino klarer det igjen! Yeah! I'll give you credit. I guess you are listening to me. Hei, hei da. You don't have to go that slowly. Nei, nei, nei. Se hva du gjør! Misshandle roboter! For en dårlig kvinne du er. Hva er det du heter? Nå med G, tror jeg. Uff. Så, tror vi tar en til, to kanskje. Så, det kommer en ny episode, en ny episode. Jeg har hørt at det kan ta veldig lang tid. Det kan ta over 3 timer, så... Sitter bare og rekorder. Og jeg kan litt av historier, så det er det som er morsomt. Hvis du kan historier fra før av, så er det morsomt å vite hva som skjer du som Barto. Og jeg kan ganske mye fra Eda. Fordi at det er så ganske mye let's play på og sånt. Så nå kommer du sikkert til å si noe, for at hun er overalt. This next test involves the Aperture Science Aerial Faceplate. It was part of an initiative to investigate how well test subjects could solve problems when they were catapulted into space. Results were highly informative. They could not. Good luck. Der, stygge robot. Nei! Så det betyr altså at... Skal du sikre han? Ok, så betyr at jeg må hoppe! Ok, jeg må satse. Ja da! Obi Swag Fact 3000. Here's an interesting fact. You're not breathing real air. It's too expensive to pump this far down. Mm-hmm. Ja. We just take carbon dioxide out of a room, ja, freshen it up a little, and pump it back in. Ja, vær den stille, dame. So you'll be breathing the same room full of air for the rest of your life. Jeg skulle likt å vite hva du sier, men du har sånn stygg robotstemme. Jeg forstår ingenting av det du sier. Det er sånn komisk. Capicho! Capcho! Capchup! Lol. Jeg kommer til å ha Squirtle Upload, så jeg tror at jeg kommer til å filme nå til en uke, så det blir dessverre bare Portal i en uke, men... det kommer mye Minecraft etter at Portal ser det over, så... ja. Advanced aerial faceplates. Well, have fun soaring through the air without a care in the world. I have to go to the wing that was made entirely of glass and pick up 15 acres of broken glass by myself. Okay. Hvorfor skal jeg bry meg om at du fikk masse glass på det? Oh, herregud. 360, 360 og Obi Slag Fag 3000. Hva gjør det galt nå? Ok. Nei. Nei. Hvor skal jeg egentlig? Ah, jeg ser det. Obi-stak, fuck! Gitter det ut sist. Hvor er skallen? Åh! Greit. Ok, skal opp der, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg er ikke helt sikker. Det er vel en ting som skal skytes her. Det er vel at jeg skal hoppe her, og skal jeg lande inni her? Og så skal jeg vel på en måte skyte den her et eller annet sted. Det kan vel være... Hvis jeg nå skyter... Og så... Oi, så vil jeg... Hoppe inn der. Og da vil jeg skytes rett frem. Så jeg kan jobbe dit.
hvordan alle min hatt skal komme tilbake.